Leksjon 1. Utforsking av litterære klassikere. God kveld, Anna. Jeg ble nylig ferdig med å lese en roman som har fascinert meg dypt. God kveld, John. Det høres spennende ut. Hvilken roman leste du? Jeg leste Huckleberry Finns eventyr av Mark Twain. Det er en bemerkelsesverdig skildring av amerikansk liv. Det er virkelig en klassiker. Mark Twain har en unik måte å fange essensen av sin tid på, ikke sant? Ja, det gjør han absolutt. Karakterene hans er levende, og temaene gir gjenklang selv i dag. Jeg er helt enig. Twains utforskning av moral og sosiale spørsmål er tankevekkende. Hva var dine inntrykk? Jeg syntes skildringen av frihet kontra sivilisasjon var spesielt slående. Hucks reise gjenspeiler en kamp for selvoppdagelse. Det er en gripende observasjon. Valgene Huck står overfor fremhever konfliktene i samfunnet. Nettopp. Jeg setter pris på hvordan Twain presenterer disse problemstillingene gjennom humor og satire, noe som gjør dem mer tilgjengelige. Det er en delikat balansegang. Humor kan ofte avsløre dypere sannheter om samfunnet. Nettopp. Noen av situasjonene Huck møter er både underholdende og opplysende. Hvilket aspekt ved boken syntes det var mest fengslende, John? Vennskapene Huck utvikler under reisen fascinerte meg. Båndet hans med Jim er dypt og transformerende. Forholdet deres omhandler temaer som lojalitet og frihet. Det utfordrer samfunnsnormer. Ja, det får leserne til å stille spørsmål ved de rasistiske holdningene i den tiden, noe som fortsatt er relevant i dag. Det er bemerkelsesverdig hvordan litteratur kan bygge bro mellom fortid og nåtid. Hvilke andre bøker har du funnet innflytelsesrike? Jeg leste nylig To Kill a Mockingbird, som også tar opp spørsmål om moral og sosial urettferdighet. Det er et annet utmerket valg. Harper Lees innsikter er kraftfulle og gir dyp gjenklang hos leserne. Absolutt. Begge romanene oppmuntrer til kritisk tenkning om samfunnsverdier og menneskelig atferd. Det gjør de absolutt. Det er lærerikt å engasjere seg i litterære klassikere. Jeg tror disse bøkene former vår forståelse av den menneskelige erfaringen. De gir oss et perspektiv å se verden gjennom. Jeg deler synspunktet ditt, John. Å engasjere seg i litteratur beriker perspektivene våre. Jeg gleder meg til å lese flere klassikere og diskutere dem med deg i fremtiden. Leksjon 2. Møte vanskelige nyheter sammen. God morgen, Anna. Jeg må dele noen urovekkende nyheter med deg i dag. God morgen, John. Du høres ganske alvorlig ut. Hva er nytt? Jeg har dårlige nyheter til deg og til alle våre medborgere. Nylige hendelser har skapt stor bekymring i lokalsamfunnet vårt. Det høres alarmerende ut. Hva skjedde, John? Det har vært en økning i vold i ulike regioner. Mange som elsker fred føler seg engstelige. Det er virkelig foruroligende. Vold forstyrrer liv og lokalsamfunn. Hvordan kan vi støtte de som er berørt? En tilnærming er å øke bevisstheten. Vi kan organisere forum for å diskutere disse problemstillingene åpent. Det er en god idé, oppmuntre til dialog. Diskusjoner kan fremme forståelse og enhet blant mennesker.
Nettopp. Vi må minne oss selv på verdien av medfølelse og empati i slike vanskelige tider. Jeg er helt enig. Medfølelse kan bringe lokalsamfunn sammen. Hvordan foreslår du at de skal nå ut til andre? Å bruke sosiale medier kan være effektivt. Å dele fredelige budskap kan inspirere alle. Det er en verdifull strategi. Folk reagerer ofte positivt på vennlighet. Vi kunne starte en kampanje for fred. En slik kampanje kan gi en plattform for stemmer som taler for harmoni. Det ville være avgjørende å engasjere ungdommen. Det er avgjørende å engasjere unge mennesker. De har makten til å påvirke forandring til det bedre. I tillegg kan vi samarbeide med lokale organisasjoner som fremmer fredsbyggende initiativer. Samarbeid med etablerte grupper kan forsterke innsatsen vår. Det vil også gi oss flere ressurser. Det er viktig å mobilisere samfunnet vårt mot et felles mål. Sammen kan vi fremme solidaritet. Jeg beundrer din dedikasjon til å gjøre en forskjell, John. Den slags ånd er viktig i vanskelige tider. Takk, Anna. Jeg tror at vi gjennom felles innsats kan inspirere til håp og motstandskraft. Absolutt. La oss samarbeide for å skape en lysere fremtid for alle. Jeg gleder meg til å samarbeide med deg, Anna. Sammen kan vi spre et budskap om fred midt i uroen. Leksjon 3. Budsjettvennlige eventyr. God morgen, Anna. Jeg fikk nylig vite om noen spennende aktiviteter i byen. God morgen, John. Det høres bra ut. Hvilke typer aktiviteter vurderer du? Det er flere lokale arrangementer, inkludert kunstutstillinger og utendørskonserter. Det høres spennende ut. Jeg håper vi finner noe som er innenfor budsjettet mitt. Jeg forstår. Mange arrangementer tilbyr gratis eller billig adgang, spesielt i helgene. Det er flott å høre. Jeg setter pris på rimelige alternativer når jeg utforsker nye opplevelser. Ja, det er mulig å ha det gøy uten å bruke for mye penger. Har du undersøkt noen spesifikke arrangementer? Jeg fant en lokal kunstmesse neste helg. Der stiller diverse lokale kunstnere ut verkene sine. Det høres herlig ut. Å støtte lokale kunstnere er en flott måte å engasjere seg i lokalsamfunnet på. Jeg er enig. Det lar oss også oppdage unike talenter og kanskje til og med kjøpe kunst til rimelige priser. Nettopp. I tillegg kan det være gratis workshops tilgjengelig å delta i. Det ville være en utmerket mulighet til å lære noe nytt. Jeg liker alltid praktisk erfaring. Å lære nye ferdigheter kan virkelig øke vår livsglede. Finnes det noen workshops som interesserer deg spesielt? Jeg kunne tenke meg å prøve et keramikkverksted. Å skape noe med hendene mine er ganske givende. Keramikk høres fascinerende ut. Det krever både kreativitet og tålmodighet. Det gjør det. Jeg tror det også kan være ganske terapeutisk. Du har rett. Å drive med kunst kan bidra til å lindre stress og inspirere til kreativitet på andre områder av livet. Det skaper en god balanse.
Etter kunstmessen kan vi kanskje sjekke ut konserten du nevnte. Det er en fantastisk idé. Musikk har en bemerkelsesverdig evne til å bringe mennesker sammen. Ja, og det kan også løfte humøret vårt. Jeg gleder meg til å nyte forestillingene. Det blir en dag fylt med kreativitet og glede. La oss sørge for at vi holder oss innenfor budsjettet samtidig som vi har det gøy. Absolutt. Jeg setter pris på fokuset ditt på budsjettvennlige aktiviteter, John. Takk, Anna. Jeg tror at hyggelige opplevelser ikke nødvendigvis trenger å være dyre. Leksjon 4. Gleden ved fersk frukt. God ettermiddag, Anna. Det er en flott dag for å diskutere sunt kosthold. God ettermiddag, John. Jeg er helt enig. La oss begynne med frukt. Hvor får du vanligvis tak i det fra? Jeg kjøper ofte frukt fra et lokalt bondemarked. Utvalget er alltid ferskt og herlig. Det er et utmerket valg. Å støtte lokale bønder fremmer bærekraft og sikrer kvalitetsprodukter. Nettopp. I tillegg setter jeg pris på muligheten til å samhandle direkte med dyrkerne. Det gir et personlig preg. Å samarbeide med lokale leverandører skaper en følelse av fellesskap. Har du en favorittfrukt som du ofte kjøper? Jeg er spesielt glad i jordbær. Søtheten er uovertruffen, og de er allsidige til forskjellige retter. Jordbær er virkelig deilige. Jeg liker dem i smoothies og desserter. Hvilke andre frukter liker du? Jeg liker også epler. De er supre som snacks og finnes i mange varianter. Epler er veldig forfriskende. De kan nytes rå, kokte eller til og med i salater. Ja, det er sant. Når vi snakker om salater, så blander jeg ofte inn frukt i salatene mine for ekstra smak og næring. Det er en fantastisk idé. En fruktsalat kan også fungere som et sunt dessertalternativ. Absolutt. Jeg prøvde nylig en fruktsalat med mango og kiwi. Den var både sprudlende og smakfull. Det høres herlig ut. Jeg setter pris på hvordan frukt kan gi farge og liv til ethvert måltid. Det gjør de virkelig. Har du noen gang vurdert å dyrke din egen frukt hjemme? Jeg har tenkt på det. Det ville være givende å dyrke min egen hage. Det krever absolutt innsats, men tilfredsstillelsen av å høste sine egne frukter er uten sidestykke. Jeg kan tenke meg det. Hvor ville man vanligvis begynne hvis man ville dyrke frukt hjemme? Et godt utgangspunkt er å velge lettdyrkede varianter som jordbær eller tomater. De krever minimalt med plass. Det er nyttig informasjon. Kanskje jeg skal undersøke hvilke frukter som er best å dyrke i hagen min? Jeg oppfordrer deg til å gjøre det. Hagearbeid kan være en givende og terapeutisk aktivitet. Takk, John. Jeg setter pris på innsikten din. Jeg gleder meg til å nyte frisk frukt i hagen min snart. Det har vært en glede å diskutere disse ideene med deg, Anna. Jeg gleder meg til å høre om dine hageerfaringer i fremtiden. Leksjon 5. Start dagen. God morgen, Anna. Er du klar til å starte dagen?
God morgen, John. Ja, jeg er klar. Hva med deg? Jeg føler meg forberedt. Jeg sørger alltid for å komme i gang tidlig. Det er beundringsverdig. En tidlig start fører ofte til produktivitet. Hva gjør du vanligvis først? Jeg liker å ta en kopp kaffe. Det gir meg energi. Hva med deg? Jeg foretrekker te om morgenen. Det er beroligende. Jeg nyter den stille stunden. Det er et godt valg. Fredelige morgener setter en positiv tone. Har du noen planer for i dag? Jeg har flere oppgaver å fullføre. Jeg må dra på biblioteket. Det finnes bøker jeg trenger. Lesing er viktig for vekst. Hvilken type bøker liker du? Jeg liker skjønnlitteratur og bøker om selvutvikling. De utvider perspektivet mitt. Hva med deg? Jeg pleier å lese biografier. De inspirerer meg til å lære av andres erfaringer. Det er interessant. Har du en favorittbiografi? Ja, jeg beundrer biografien om Nelson Mandela. Hans motstandskraft er inspirerende. Jeg er enig. Reisen hans er bemerkelsesverdig. Den lærer oss verdien av utholdenhet. Ja, det gjør det. Når vi snakker om utholdenhet, har du noen mål for denne uken? Ja, jeg har som mål å bli ferdig med oppgaven min tidlig. Tidshåndtering er avgjørende. Det er klokt. God planlegging fører til mindre stress. Er oppgavene dine vanskelige? De krever innsats, men jeg synes de er håndterbare. Jeg liker utfordringen. Det er en sunn holdning. Utfordringer hjelper oss å vokse. Nettopp. Hvilke utfordringer står det overfor denne uken? Jeg forbereder meg til en presentasjon. Det er nervepirrende, men spennende. Presentasjoner kan være skremmende. Hvordan forbereder du deg til dem? Jeg øver regelmessig. Jeg visualiserer også suksess under presentasjon. Visualisering er en kraftig teknikk. Den bidrar til å bygge selvtillit. Absolutt. Har du noen teknikker du bruker i studiene dine? Jeg lager sammendrag av materialet. Det hjelper meg å huske informasjonen bedre. Det er en strålende metode. Oppsummering kan avklare komplekse konsepter. Ja, det gjør det. Jeg liker også å diskutere emner med venner. Det gir meg en dypere forståelse. Gruppediskusjoner fremmer samarbeid. De gir ulike perspektiver. Nettopp. Jeg setter pris på ulike synspunkter. De beriker samtaler. Når vi snakker om samtaler, har dere hatt noen interessante diskusjoner i det siste? Ja, jeg snakker med en venn om personlig utvikling. Det var lærerikt. Personlig utvikling er et viktig tema. Det gir oss mulighet til å reflektere og vokse. Definitivt. Hvilke områder ønsker du å utvikle personlig? Jeg ønsker å forbedre mine ferdigheter i offentlig tale. Det er viktig i mitt felt. Det er en verdifull ferdighet.
Har du vurdert å bli med i en taleklubb? Jeg har tenkt på det. Klubber gir et trygt rom å øve. Det gjør de virkelig. Kanskje du kan finne en klubb i ditt område? Jeg skal se på det. Takk for forslaget, Anna. Bare hyggelig, John. Jeg ønsker deg lykke til. Jeg setter pris på støtten din. Skal vi avslutte morgenpraten vår og forberede oss til dagen? Ja, la oss gjøre det. Jeg ønsker deg en produktiv dag videre. Takk. Du også, Anna. Leksjon 6. Omfavne nye kulturer. God ettermiddag, Anna. Hva synes du om nye opplevelser? God ettermiddag, John. Jeg liker dem utrolig godt. De åpner opp for nye horisonter. Jeg er enig. Det er viktig å føle seg komfortabel i sine nye omgivelser. Absolutt. Jeg tror tilpasningsevne er en viktig ferdighet. Har du noen gang flyttet til et nytt sted? Ja, jeg flyttet til et annet land i fjor. Det var både spennende og utfordrende. Det høres ut som et eventyr. Hva var den vanskeligste delen for deg? Språkbarrieren var ganske utfordrende. Kommunikasjonen var ofte komplisert. Jeg kan tenke meg det. Å lære et nytt språk krever dedikasjon. Hvordan klarte du det? Jeg meldte meg på språkkurs umiddelbart. Jeg øvde også med lokalbefolkningen. Det er en smart tilnærming. Å fordype seg i språket fremskynder læringen. Ja, det gjør det. Jeg oppdaget at man også må være villig til å lære nye skikker. Ja, kulturelle skikker kan variere mye. Hvilke skikker syntes du var mest overraskende? Jeg ble overrasket over hvor mye det legges vekt på fellesskapssamlinger. De verdsetter sosiale kontakter. Det er fascinerende. Sosiale sammenkomster kan styrke relasjoner. Deltok du på noen arrangementer? Ja, jeg var på en lokal festival. Den var livlig og full av liv. Festivaler gir ofte et glimt inn i kulturen. Hvilke aktiviteter fant sted? Det var tradisjonelle danser, musikkopptredener og deilig mat. Det var minneverdig. Det høres herlig ut. Mat er en utmerket måte å få kontakt med en kultur på. Absolutt. Jeg prøvde mange retter jeg aldri hadde smakt før. Var det en rett som skilte seg spesielt ut for deg? Ja, det var en rett laget med ris og krydder. Den var aromatisk og smakfull. Jeg vedder på at det var deilig. Å prøve lokal mat er en del av opplevelsen. Ja, det er det. Hvert måltid forteller en historie om menneskene og deres historie. Det er helt sant. Mat er en universell forbindelse. Det er det virkelig. Å tilpasse seg en ny kultur krever åpenhet, ikke sant? Definitivt. Å være åpen for nye opplevelser fremmer vekst. Hvordan har du tatt i bruk nye kulturer i ditt eget liv, Anna? Jeg har reist i mange land. Hver tur lærte meg noe nytt.
Reise utvider bevisstheten. Hva var din favorittdestinasjon? Jeg elsket å besøke Japan. Kulturen der er rik og fascinerende. Japan er kjent for sine skikker og tradisjoner. Hva likte du best? Jeg satte pris på lokalbefolkningens høflighet og oppmerksomhet på detaljer. Det var forfriskende. Det er en beundringsverdig egenskap. Høflighet kan forbedre samhandling betraktelig. Det gjør det virkelig. Jeg likte også å lære noen japanske phraser under oppholdet mitt. Det å lære seg bare litt av det lokale språket kan utgjøre en forskjell. Jeg er helt enig. Det viser respekt for kulturen. Når vi snakker om respekt, hvilke skikker synes du er viktig å forstå når man reiser? Jeg tror det er viktig å følge lokal etikette. Det fremmer velvilje. Det er et utmerket poeng. Å forstå skikker kan forhindre misforståelser. Nettopp. Det er bedre å være informert og respektfull. Jeg vil fortsette min reise med å lære og omfavne nye kulturer. Det er en fantastisk tankegang, John. Du er godt på vei. Takk, Anna. Jeg gleder meg til å dele flere opplevelser med deg. Leksjon 7. Det haster nå. God kveld, Anna. Har du noen gang tenkt på begrepet tid? God kveld, John. Ja, det har jeg. Tid er en uvurderlig ressurs vi ofte tar for gitt. Ja, det er det. Faktisk er morgendagen i dag. Vi må ikke utsette handlingene våre. Det er en dyp uttalelse. Vi står virkelig overfor den intense nødvendigheten av tiden nå. Nettopp. Livet utfolder seg foran oss i raskt tempo. Venting kan føre til tapte muligheter. Jeg er helt enig. Hva var det som fikk deg til å tenke på tiden, John? Jeg deltok nylig på et seminar om personlig utvikling. Det la vekt på å handle i nåtiden. Det høres opplysende ut. Personlig utvikling er viktig for vekst. Det er det virkelig. Talen snakker om hvordan vi ofte utsetter drømmene våre. Mange gjør det. De venter på det perfekte øyeblikket, som kanskje aldri kommer. Nettopp. Det perfekte øyeblikket finnes sjelden. Vi må skape mulighetene våre. Jeg liker det perspektivet. Det oppmuntrer til proaktiv atferd i livene våre. Ja. Å handle i dag kan føre til betydelige endringer i morgen. Hvilke tiltak mener du man bør iverksette umiddelbart? Jeg synes det er avgjørende å sette seg klare mål. Mål gir retning og mening. Jeg er enig. Tydelige mål hjelper oss å holde fokus og motivasjon. Hva med deg, Anna? Har du noen umiddelbare mål i tankene? Jeg har som mål å forbedre språkferdighetene mine. Jeg tror øvelse er viktig. Det er et utmerket mål. Konsekvent øvelse fører til mestring. Ja, det gjør det. Jeg synes at å snakke med andre fremskynder læringsprosessen min. Å delta i samtaler er en verdifull metode. Det øker fliten og selvtilliten.
Jeg liker også å lese bøker. De utvider ordforrådet og forståelsen min. Lesing er en viktig måte å lære på. Det beriker kunnskapen vår. Ja, ja. Har du lest noen innsiktsfulle bøker i det siste, John? Ja, jeg leste en bok om tidshåndtering. Den tilbød praktiske strategier. Tidshåndtering er viktig. Hvilken strategi skilte seg ut for deg? Forfatteren foreslo å prioritere oppgaver basert på hvor viktige og hastende de er. Det er en verdifull strategi. Den hjelper til med å ta informerte beslutninger. Nettopp. Det oppmuntrer folk til å fokusere på det som virkelig betyr noe. Jeg burde implementere det i min egen rutine. Kan du hjelpe meg med dette? Selvfølgelig. Jeg hjelper deg gjerne med å prioritere oppgavene dine. Takk, John. Det er forfriskende å diskutere disse viktige temaene. Jeg liker samtalene våre, Anna. De inspirerer meg alltid til å reflektere. Likeledes, John. Dine innsikter er alltid tankevekkende. Jeg setter pris på de hyggelige ordene dine, Anna. Det motiverer meg til å fortsette å lære. Sammen kan vi oppmuntre hverandre til å vokse. Vi utfyller hverandres reiser. Ja, det gjør vi. Vi kan utforske nye ideer og strategier sammen. Det høres ut som en plan. La oss omfavne hvor viktig øyeblikket er. Jeg er helt enig. Vi må få mest mulig ut av dagen i dag. Leksjon 8. Litteraturens kraft. God kveld, Anna. Har du lest noen interessante bøker i det siste? God kveld, John. Ja, jeg ble nylig ferdig med en klassisk roman. Den var fengslende. Klassikere har en unik sjarm. De gir ofte flott innsikt i forskjellige epoker. Jeg er helt enig. Noen bøker vi leser er tidløse skatter. Ja, en forfatter som faller meg inn er Mark Twain. Han skildret det amerikanske livet på en levende måte. Ja, Twains verker belyser de sosiale problemene i hans tid. De er fortsatt relevante i dag. Fortellerfortellingen hans er både engasjerende og tankevekkende. Hvilken bok av ham leste du? Jeg leste Huckleberry Finns eventyr. Det er en bemerkelsesverdig utforskning av frihet. Det er et utmerket valg. Hucks reise gjenspeiler kampen for identitet og moral. Nettopp. Twains skildring av vennskapet mellom Huck og Jim er dyptgripende. Den utfordrer virkelig samfunnsnormer. Den oppmuntrer leserne til kritisk tenkning. Jeg satte pris på humoren Twain brukte for å formidle alvorlige temaer. Det letter fortellingen. Humor er et effektivt verktøy i litteraturen. Det gjør det mulig å diskutere komplekse problemstillinger mer åpent. Det gjør det virkelig. Litteratur kan tjene som et speil for samfunnet. Jeg tenker ofte på hvordan ulike tider påvirker temaene i litteraturen. Definitivt. Hver æra har sine egne utfordringer, som former historiene som fortelles. Hvilke andre klassiske forfattere liker du?
Jeg beundrer også Jane Austen. Hennes innsikt i forhold er tidløs. Austens karakterer er gjenkjennelige og komplekse. Vidden hennes gir dybde til fortellingene hennes. Ja, hennes observasjoner av sosiale hierarkier er fortsatt gjeldende i dag. Litteratur oppmuntrer oss til å utforske ulike perspektiver. Den fremmer empati. Det er et sterkt aspekt ved lesing. Det åpner sinnet vårt for forskjellige opplevelser. Har du noen gang tenkt på hvordan klassikere påvirker moderne litteratur? Ja visst. Mange samtidsforfattere henter inspirasjon fra klassiske temaer og karakterer. Det er innsiktsfullt. Det skaper en rik litterær dialog på tvers av generasjoner. Jeg liker å oppdage disse forbindelsene. Det forbedrer leseopplevelsen min. Jeg er enig. Det er fascinerende å se hvordan historier utvikler seg over tid. Nettopp. Det er som å avdekke skjulte lag i tekstene. Litteratur lar oss reise gjennom tid og forstå forskjellige kulturer. Sannelig. Det er en reise som utvider horisonten vår og fordyper kunnskapen vår. Når vi snakker om reiser, hva synes du om å diskutere litteratur i bokklubber? Jeg synes bokklubber er berikende. De gir ulike synspunkter og fremmer diskusjon. Det er en stor fordel. Å samhandle med andre forbedrer forståelsen. Nettopp. Ulike tolkninger kan belyse ulike temaer. Har du deltatt i en bokklubb i det siste? Ja, vi diskuterte Twains verk i forrige måned. Det var en opplysende samtale. Det høres fantastisk ut. Hvilke innsikter skilte seg ut under diskusjonen? Vi utforsket tema moral og hvordan det styrer karakterenes avgjørelser. Moral er et komplekst emne i litteraturen. Det utfordrer ofte lesernes oppfatninger. Definitivt. Det tvinger oss til å konfrontere våre egne verdier og fordommer. Jeg gleder meg til vår neste litterære samtale. Det gjør jeg også, John. Å dele innsikt beriker alltid forståelsen min. Takk for denne engasjerende samtalen, Anna. Jeg har kost meg veldig med den. Leksjon 9. Vekten av dårlige nyheter. God kveld, Anna. Jeg har dårlige nyheter til deg. God kveld, John. Hva er i veien? Det angår våre medborgere. Det påvirker fredselskende mennesker over hele verden. Dette høres alvorlig ut. Fortell meg mer, vær så snill. Det har vært en økning i vold i flere regioner. Uskyldige mennesker lider. Det er virkelig nedslående. Vold forstyrrer liv og lokalsamfunn. Nettopp. Det er urovekkende å se hvor raskt freden kan bli ødelagt. Denne nyheten kan føles overveldende. Hvordan bør vi reagere på den? Jeg tror vi må forholde oss rolige. Frykt og panikk vil ikke løse problemene. Det er en klok tilnærming. Vi bør fokusere på hva som kan gjøres. Ja. For det første kan vi spre bevissthet om viktigheten av fred.
Å øke bevisstheten er viktig. Det fremmer forståelse og medfølelse. I tillegg kan vi støtte organisasjoner som jobber for fred. Å støtte slike organisasjoner kan bidra til å forbedre forholdene. Absolutt. Hver minste innsats teller. Vi kan også delta i diskusjoner i lokalsamfunnet. Å engasjere lokalsamfunnene våre bidrar til å fremme en kultur preget av dialog. Kommunikasjon er avgjørende. Det er det virkelig. Åpne diskusjoner lar folk uttrykke sine bekymringer. Ved å lytte kan vi sette oss inn i å forstå ulike perspektiver. Empati er avgjørende i disse tider. Det hjelper oss å få kontakt med andres erfaringer. Hva kan enkeltpersoner gjøre for å forbli positive til tross for disse dårlige nyhetene, John? Enkeltpersoner kan fokusere på gode gjerninger. En liten gest kan oppmuntre andre. Vennlighet kan skape ringvirkninger av forandring. Det oppmuntrer andre til å handle på samme måte. Dessuten bør vi holde oss oppdatert på globale hendelser. Kunnskap styrker handling. Ja, det å være informert gjør oss i stand til å ta kloke avgjørelser. Bevissthet er avgjørende. Jeg foreslår også å delta i fredsbyggende initiativer. De kan skape konstruktiv dialog. Fredsbyggende initiativer fremmer forståelse mellom ulike grupper. De kan bygge bro over kløfter. Ja, det er sant. Vi må minne oss selv på at det finnes flere fredelige individer enn voldelige. Det er en trøstende tanke. Positivitet kan bidra til å motvirke fortvilelse. Nettopp. La oss fokusere på løsninger i stedet for å dvele ved det negative. Jeg setter pris på perspektivet ditt, John. Det oppmuntrer meg til å handle. Sammen kan vi inspirere til endring ved å fremme fred og forståelse. Ja, la oss forplikte oss til å være forkjempere for fred i våre lokalsamfunn. Jeg er glad vi deler denne visjonen, Anna. Den er viktig for verden. Takk for at du delte denne diskusjonen med meg, John. Den har vært opplysende. Bare hyggelig, Anna. La oss fortsette å diskutere og fremme fred på alle måter vi kan. Leksjon 10. Budsjettering for suksess. God morgen, Anna. Jeg håper du har det bra i dag. God morgen, John. Jeg har det ganske bra. Takk for at du spør. Det er jeg glad for å høre. Jeg vil gjerne snakke om det kommende prosjektet vårt. Det høres bra ut. Hva har du i tankene? Jeg håper vi finner noe innenfor budsjettet mitt. Økonomisk planlegging er avgjørende. Absolutt. Det er viktig å sette tidlig budsjett før man tar avgjørelser. Jeg er helt enig. Har du vurdert hvilke ressurser vi kan trenge? Ja, jeg har laget en liste. Den inkluderer materialer, verktøy og muligens hjelp til å leie inn. Det er en grundig tilnærming. Hvordan foreslår du at vi fastsetter kostnadene? Jeg foreslår at du undersøker priser på nettet. Det vil gi oss en idé om markedet. Det er en klok idé. Å sammenligne priser vil sikre at vi holder oss innenfor budsjettet. Nettopp.
Vi kan også se etter lokale leverandører. Noen ganger tilbyr de bedre tilbud. Det kunne spart oss penger. Jeg setter pris på din oppfinnsomhet, Anna. Takk, John. Jeg tror på å maksimere ressursene våre. Når vi snakker om ressurser, synes du vi bør ta høyde for uforutsette utgifter? Ja, vi bør sette av et beredskapsfond. Det er alltid lurt å være forberedt. Det er et gildig poeng. Jeg vil sørge for at budsjettet vårt inkluderer en beredskapsplan. Flott. Det vil gi oss fleksibilitet underveis i prosjektet. Fleksibilitet er viktig for å tilpasse seg uforutsette omstendigheter. Absolutt. Har du tenkt på tidslinjen for prosjektet vårt? Jeg mener vi bør sette en tidlig tidsfrist. Det vil hjelpe oss å holde oss på rett spor. En tidsfrist er avgjørende for produktivitet. Den motiverer oss til å fullføre oppgaver i tide. Ja, det gjør det. Jeg vil utarbeide en tidslinje basert på våre tilgjengelige ressurser. Det høres utmerket ut. Skal vi også tildele spesifikke oppgaver til hvert teammedlem? Ja, delegering av oppgaver er en effektiv strategi. Det maksimerer effektiviteten. Jeg er enig. La oss bruke styrkene våre for å oppnå best mulig resultat. Sammen kan vi oppnå mer. Hva synes du om teamdynamikk? Positiv teamdynamikk fremmer samarbeid og kreativitet. Definitivt. Åpen kommunikasjon er viktig for å fremme et sunt teammiljø. Jeg kunne ikke vært mer enig. Regelmessige innsjekkinger kan forbedre samarbeidet vårt. Det er en smart idé. Skal vi planlegge ukentlige møter for å diskutere fremdriften? Ja, ukentlige møter vil holde alle på rett spor og motiverte. Jeg liker den tilnærmingen. Det sikrer ansvarlighet innad i teamet. Nettopp. Det gir også en mulighet til å ta opp eventuelle bekymringer. Jeg setter pris på innsikten din i denne saken, Anna. Du er svært kunnskapsrik. Takk, John. Jeg tror at samarbeid er nøkkelen til suksess. Jeg er enig i den oppfatningen. Med en solid plan kan vi nå målene våre. Jeg gleder meg til å se ideene våre bli virkelighet. Det er jeg også, Anna. La oss gjøre dette prosjektet til en stor suksess sammen. Leksjon 11. Gleden ved fersk frukt. God morgen, Anna. Det er en vakker dag, ikke sant? God morgen, John. Det er sant. Solen skinner sterkt. Flott. La oss starte med et herlig tema, frukt. Hvor får du vanligvis tak i det fra? Jeg besøker ofte det lokale markedet. Det tilbyr et utvalg av fersk frukt. Lokale markeder er fantastiske. De tilbyr sesongbaserte råvarer. Hvilke frukter liker du best? Jeg elsker spesielt jordbær og mango. De er både søte og forfriskende. Det er utmerkede valg. Foretrekker du dem ferske eller i desserter? Jeg liker dem ferske, men jordbær er et herlig tillegg til desserter.
Jeg er enig. Jordbærkake er en klassiker. Har du noen gang laget den? Ja, det har jeg. Det er enkelt, men deilig. Baking kan være ganske hyggelig. Baking gir rom for kreativitet på kjøkkenet. Eksperimenterer du ofte med fruktoppskrifter? Det gjør jeg. Jeg elsker å prøve nye smoothie-kombinasjoner. De er næringsrike og deilige. Smoothies er en fin måte å tilsette forskjellige frukter på. Hva er din favorittsmoothie-oppskrift? Jeg liker en blanding av banan, spinat og ananas. Det er forfriskende og gir energi. Det høres herlig ut. Bananer er en god kilde til kalium. Ja, det er de. Frukt gir også viktige vitaminer. De er viktige for helsen vår. Absolutt. Å spise variert frukt kan styrke immunforsvaret vårt. Det er en betydelig fordel. Jeg prøver å inkludere forskjellige frukter i kostholdet mitt. Hvordan sørger du for at du spiser nok frukt daglig? Jeg har en fruktskål på kjøkkenbenken. Den fungerer som en påminnelse om å spise sunne snacks. Det er en fantastisk idé. Synlig frukt oppmuntrer til sunnere valg. Ja, det gjør det. Hva med deg, John? Hvordan inkluderer du frukt i måltidene dine? Jeg legger ofte frukt til frokosten min. En fruktsalat er en herlig start på dagen. Det er et næringsrikt valg. Hvilke frukter bruker du vanligvis i salaten din? Jeg bruker vanligvis epler, druer og bær. De gir farge og smak. Det høres deilig ut. Jeg synes at en fargerik tallerken alltid er mer tiltalende. Ja, presentasjonen kan forbedre den totale matopplevelsen. Har du noen gang prøvd å dyrke dine egne frukter? Jeg har ikke ennå. Men jeg drømmer om å ha en liten hage en dag. Det hadde vært fantastisk. Å dyrke sine egne frukter kan være veldig givende. Jeg antar det. Det gir en følelse av tilknytning til naturen. Nettopp. I tillegg smaker hjemmedyrket frukt ofte bedre. Det gjør de absolutt. Ferskplukket frukt er full av smak. Tror du at du skal begynne å hage snart? Jeg håper å begynne innen neste vår. Jeg planlegger å dyrke jordbær og blåbær. Det er utmerkede valg. De er herlige og ganske enkle å dyrke. Jeg gleder meg til opplevelsen. Hagearbeid kan være terapeutisk. Jeg er enig. Det er noe beroligende med å stelle planter. Ja, hagearbeid forbinder oss med livets syklus. Jeg burde plante noen urter også. De kan forbedre fruktretter. Det er en strålende idé. Friske urter kan heve smaken på enhver rett. Jeg gleder meg til å dele oppskrifter med dere når hagene våre blomstrer. Det gleder jeg meg til, Anna. La oss omfavne gleden av frisk frukt sammen.